Hei, mine venner. Jeg vil lage en intro-video på denne kanalen som jeg har bare hatt som en reservekanal. Den der som heter Hva gjør okkultistene nå? Den er basert på det faktum at jeg begynte å studere FN. League of Nations, som er forgjengeren til FN, og grunnleggerne deres. Og jeg ble veldig forferdet av det jeg fant ut. Fordi jeg fant ut at dem var tilhengere av denne karen her. Og han karen her er ikke mye god. Det er Aleister Crowley, kalt verdens ondeste mann, og han kalte seg selv The Beast 666. Poenget mitt med denne kanalen er å vise dere hvor høyst reell kraften og skikkelsen Lucifer Satan er, og hvor reell Gud er. Men jeg har jo en kristen side som heter Sword of God Prophecy, hvor jeg kun fokuserer på Jesus Kristus og Gud og den hellige ånd. Men jeg vil bruke denne siden til å vise dere disse tingene som er rett og slett ondskapen i vår verden. For hvis vi ikke kjenner vår fiende, så vil vi ha problemer med å beseire dem, forstå dem, er nøkkelen til å bremse agendaene deres. Hva er det de vil ha? Som jeg alltid har sagt. Som jeg har sagt til dere i all den tid jeg har drivet med dette her, så er pointet deres å få inn, skal vi se om vi kan finne den, det er den, tenker jeg, ja. De vil ha en verdensregjering, folkens. Så enkelt er det. Og det virker så stort. Som han J. Edgar Hoover sa, den vanlige menneske kommer ansikt til ansikt med en konspirasjon så stor at de, og så grusom at de velger å tro at det ikke er sant. Så sinnet deres forkaster det, ikke sant? Edmund Spencer sa at han stilte et spørsmål til verden. Hva er den største barriere mot at mennesket oppnår ny sannhet og ny kunnskap? Hva er den barrieren som er garantert å holde mennesket i evigvarende ignoranse? Det er overbevisningen, folkens, om at vi allerede har sannheten. Vi har blitt lurt for, Bibelen er blitt forandret, masse sånt nå. Jeg er kristen. Jeg liker ikke å drive med dette onde, okkulte greiene, men jeg har ikke noe valg. Fordi jeg er nødt til å kjenne min fiende, sånn at jeg skal kunne klare å beseire dem. I konsert med mange andre, som også ser disse tingene her. For hvorfor tror dere folk skriver sånne ting? Og dette her er World Net Daily, som er alternativ media, men som er en veldig... veldig, veldig anerkjent, og det er gode kilder da, som er det, og folk og reporter og journalister. For eksempel, sånn som han Jerome Corsi, vet du, som er høyst anerkjent. Og de samarbeider med e-tjenestene, militære, sånne type ting. Jeg vil jo også si noe om Rom, da. Og paven, dessverre, er også en luciferaner, en soltilbeder. Og det kan jeg også bevise. Jeg har mange videoer på det på min kristne side. Jeg skal bruke denne siden her til å eksponere det jeg vet om dem, og det jeg lærer om dem, og det jeg har lært om dem gjennom 8 år, folkens, som jeg har studert dette her, samtidig som jeg studerte Bibelen når jeg ble frelst. Altså når jeg skjønte disse tingene. Og jeg ble redd av, folkens, på grunn av det.
at det skjedde ting i livet mitt som var så heavy at dere vi ikke trodde engang nesten. Folk, venner, såkalte venner av meg da, begynte å skyte hverandre og sånn, og det var så heftig at jeg møtte veggen, jeg falt på mine knær og ba, for jeg kjente ikke Gud eller noen, så jeg bare ba universet om hjelp. Og lovte å omfavne sannheten. Sannheten, det var det jeg sa. Og så gikk det ganske kort tid. For jeg hadde masse laster. Alt ble borte. På et par tre måneder. Og jeg skjønte at jeg hadde fått hjelp. Par år etter det, så får jeg en merkelig følelse, akkurat som noen som forteller meg om at jeg hadde lest Bibelen, for jeg hadde studert Koran, jeg hadde studert buddhisme, og masse forskjellige religioner, da, som jeg skjønte var hedendom, i bunn og grunn. Alle er jo Baal, ikke sant, fra Gamle Testamentet, det vet jeg nå. Men uansett, jeg studerte, jeg hørte den, jeg fikk den av følelsen om å lese Bibelen. Så jeg, Bibelen tenkte, jeg har vel ikke noe Bibel, men jeg gikk og fant det Bibel til slutt, etter å vete litt. Børstet døvann og sånn, for han ligger der sikkert urørt i 10 år, minst. Og så lukket jeg den opp, og det første ordet jeg så, det var ordet sannheten, i den setningen hvor Jesus selv sier, jeg er sannheten, veien og livet, eller veien, liv, nei, veien, sannheten og livet. Ja. Så, og når jeg leste det, altså, det er mange ord i Bibelen, altså, folkens. Og når jeg klarer å tilfeldig, for det var helt vilkårlig få det ordet, så slo det ned akkurat som en lynbolt i huet på meg, og jeg skjønte hvem som var Gud, og at Jesus er sønn av Gud. Så dette er, jeg har tenkt å aktivisere den og si her litt mer, fordi det er så mye ondskap i verden nå, som trengs å avsløres, og som Efeserne 5:11 sier, ha intet fellesskap med de ufruktbare gjerningene av mørket, ondskap, ikke sant, men heller eksponere dem, og ja, det har jeg tenkt å gjøre. Følg med. Støtt meg hvis dere kan. Gå inn og kjøp produktene jeg selger. Det hjelper meg veldig, for dette her konsumerer all min tid. Jeg tjener ingenting på det. Det eneste jeg ber om er at dere støtter meg, sånn at jeg kan hjelpe dere, sånn at vi kan hjelpe hverandre. Og det er en win-win-situasjon. Dere får produkter som er veldig bra, og jeg får muligheten til å drive videre. Alle trenger jo noe å overleve på. Og jeg startet med dette her, med et løfte til dere, om å kun strebe etter å gi dere sannheten, folkens. Og det lover jeg dere at jeg gjør. Så hjelp meg Gud. Ok. Ha det godt. Vi prates. Ting kommer. Og det kommer til å komme mye nå fremover, for det er så mye som skjer. Og vi er i legendariske tider, tider hvor episke hendelser skjer, og hvor legender skapes. Og det er lurt å være klar over disse tingene. Gå med Gud, folkens, i Jesus Kristus hellige navn, så ber jeg for dere, for landet vårt og for verden. Amen.